God dag, mine damer og herrer og gutter og jenter, og velkommen til Don't Starve. Var det en bra nok intro? Nei, jeg vil ikke akkurat snakke fornøyd med det, men... Jo da, det er bare å ta det som en intro, og så bare fortsetter vi. Vi spiller Don't Starve, som du ser. Don't Starve ja. Together. Og jeg fikk med meg robotmannen her, som kan forklare seg hvem du er. Hallo. Ja, skal vi dra en ordentlig intro her da, men... Ok, gjør det på din måte. Gjør det på din måte, så får vi høre hvordan en ordentlig intro høres ut sånn. Jeg er Cryptical Void, som er mitt YouTube-navn. Jeg driver med YouTube-streaming for det meste, og andre greier. Så har jeg da fått en invitasjon til å bli med på den hyggelige reisen her og spille Don't Starve med den koselige, skjeggete gutten her. Du har spillet litt mer enn meg, så jeg får håpe du kan en mye mer enn det. Ja, jeg har da noen ekstra timer enn deg, så... Akkurat nå så kan ikke jeg huske noen ting for å spille. Det som ikke vet hva Don't Starve er, kanskje, så er det rett og slett sånn... Du hører det jo i navnet. Du hører det i navnet. Det ligger i navnet. Det er et overlevelsespill der det er masse sånne der challenges som kommer, som for eksempel at... Oi, fucking kirkegård. Der det er hjernesymbol, det vil da vise din sånn... status når det kommer til insanity, som hvis den går veldig langt ned, så vil det si at da begynner det å bli gal, og da kan det blant annet komme at du ser syner, og de synene er ikke bare syner, de angriper deg faktisk, ja. Og så har du jo bildet av magesekken din, som selvfølgelig viser at du sulter hvis den går ned, og så har du jo livet ditt, så. Og jo flere dager som går, jo vanskeligere blir spillet, så det er litt å ta i seg. Så, ja. Oh god, det begynner mørkt. Oi da. Oi! Det er mørkt! Jeg ser ikke en dritt! Jeg lager en fakkel. Ja, hvor er du? Jeg løper ned mot... Ok! Hei. Jeg ble fedt. Jeg tenkte ikke på at det gikk så fort, det er ok. Det gikk så fort, ja. Jeg har litt ute. Så, da hvor mye koster et bål? Det koster... Ok, vi må... Ja, ta chopp noen trær og lag bål, du sier, så får jeg være fakkelholder imens. Jeg mangler noe. Hva jeg mangler? Jeg mangler sånn der blad, eller sånn, hva det heter? Gress? Ja, gress. Hvor mange da? To. Har du to? Hvor mange kan du få to? Nei, nå ga jeg det alle. Ja, det funker. Ja, ok. Da tar vi et lite bål, sånn cirka der. Oi, what? What? Kan du forklare meg hva... Ok. Yeah! Ok, du som kan Don't Starve, hva som skjedde nå? Nei, altså ingen av kompisene mine har spilt han fyren din før, så jeg vet ikke hva som skjedde med deg. Hva? Så vi ble en bever. Ok, da... Hæ? Ja vel? Ja vel? Ja, men da får du... Ja, det som er kanskje lurt å gjøre er å ta ned de der... Kan jeg ta den der? Vi her, ja. Med en gang, så tidlig vi kan. Kom igjen. Jeg døde, jeg. Å, du døde, du. Oi. Ok. Ja. Oi da. Ja. Er vi tilbake, da? Ja, vi er tilbake. Har vi lært litt om den der varulv... Nei, bævervarulven. Så vi droppet hele det systemet der. Den var skummel å bruke, det fant vi ut. Ja. Den var ikke noe lurt å bruke. Men vi burde plukket 12 blomster så fort vi kan. Jeg har 3 blomster på meg nå, så... Eller 12 blomster hver blir det jo da. Hva er det her for noe? Kanskje du vet hva det her er? Skal det hva det her betyr? Hvorfor er det en sånn... Jeg er på vei ned til deg nå. Se på det her. Jeg vet ikke. Det har jeg ikke sett før, faktisk. Rar sirkel med... Vi bør kanskje få... Ja, få redskaper og sånn da, kanskje. Jeg bygger med øks, så begynner jeg å hogge trær. Ja, jeg bygger en øks, ja. Kan i hvert fall hogge så mange øks... Nei, hogge så mange trær vi vil, uten å måtte bekymre oss for at du blir en varebever. Ja. Men, jeg bare sier det tilfellet du ikke vet det. Det er at... Hvis vi skal mine trær, så slå ned store trær helst. Ja. Fordi
tregudene kan bli sinna hvis du slår ned de barnetrærne. Mm. Og så jeg alltid plante ut trær også, fordi jeg vet ikke om du har spilt og så sett at tre kommer til livet. Ja, det har jeg sett faktisk. Ja, og det er skummelt. Ja, de blir sinna for grunn av du har slått ned for mange barnetrær eller ikke planta ut igjen. Nå begynner det faktisk å bli mørkt, så jeg bygger meg en fakkel. Ja, jeg har faktisk nok til et bål, jeg. Ja, jeg bygger meg en fakkel. Ok, da tar vi bort den fakkel. Da kan jeg koke nøtter. Hva får jeg hvis jeg koker de? Jeg fikk også noen slags nøtt. Det har jeg ikke sett før. At det går an å koke roasted nøtt. Ja, det kan jeg gjøre. Da, jeg planter litt. Jeg planter en, og så koker resten. Ah. Oi, jeg gikk ikke det annet. Jo, du må høyreklikke, ja. Nå er det lenge siden jeg har spilt, altså. Se. Plante ut de her også. Nei, man kan ikke plante seeds. Det er noe annet, ja. Mhm. Så, da er det egentlig bare å vente til det blir dag. Det da stod ganske nært, så vi kunne bare... Det er ikke så mye å gjøre om natta på det spillet her. Med mindre du har veldig bra redskaper, noe vi ikke har, da. Sånn, ja. Da, vet du. Det var et veldig stort ve, vi tar dem en gang. Vi prøver å finne noen steiner også, så vi kan lage et sånn ordentlig campfire. Mhm. Nå har jeg 5 blomster. Kan jeg drepe frosk? Oi, ja. Faen, den var farlig, den. Ja, frosker er kjempefarlig, vi. Jeg dropper deg. Det er faktisk... Han tok webba med. Ja, hvis du blir sleiket av deg på siden av en frosk, så tar han og tar itemen din. Nei, men jeg hadde ikke det fra før, ja. Han tok spider eggs fra meg. Åja, nei, men det er bare noe du har inni deg. Åja, jeg kan plante spider eggs. Jeg vet ikke, altså. Kan fuck you, frosk, gå vekk! Jeg liker den ikke! Jeg tror vi må backe. Rett. Ja, spreng! Ta noe sånn. Jeg har 7 blomster. Jeg har 3. Ja, vent da, vi kan prøve å lure han her. Vent da, hvis jeg ja. Hvis du står i bånd, og så slår du når jeg jager ned. Ja. Og så jager du den opp til meg igjen. Ok, da må jeg rundt den. Men her var han forbannet frosken igjen. Ok, så. For det går ikke an å løpe etter de. Å, nå kommer han til meg. Å, du tok han. Nice. Ah. Han droppet nå. Da har vi litt mat. Ok. Jeg vet ikke, men jeg tror ikke det har noe å si, men jeg foretrekker å bygge base på grønt grass, og ikke sånn myggen grass. Jeg tror ikke det har noe å si, altså, men... Det er mer hyggelig, da. Ja, det er litt mer sånn hyggelig. Mer pent. Åh, her sånn så har vi stein. Åh, stein! Det er ganske liten inventory, egentlig. Sånn, nå har jeg pickaxe. Build pickaxe. Sånn, vet du. Det kan jeg også lage, men jeg tror jeg dropper det, sånn at jeg slipper å bruke så sykt mye inventory med en gang. Du tar jo det der med en gang, så. Ja. Sånn, og nå har vi noe gull. Gull er bra. For da kan vi lage den der science machine. Her fant vi kirkegård. Eller jeg gjorde det. Den er ikke så lur å være i. Det er i hvert fall ikke lurt å grave opp, for da mister du veldig mye sanity. Mhm. Jeg tror kanskje ikke vi burde bo ved siden av der heller, siden jeg tror du... Her er det med gull. Jeg tror du kommer opp om natta. Ja. Å, der ser jeg faktisk gull i kirkegården der. Her er det med gull. Oi, det er masse gull der. Det er bra. Det er flott. Lurt å ha masse gull, så hvis det ikke jeg husker helt feil. Så var det der jeg trengt en del... Det gull er veldig bra. Så jeg bare tar og miner det her. Så vi bare tar og farmer så mange ressurser vi kan før det blir bekmørt. Ja. Så tror jeg kanskje det skal gå greit. Skal vi se på kart der? Vi har... Er det blindvei inni her? Ja. Ja. Er det en plass der det er mye grønt her, da? Nei, se på her, det er sånn bullshit grass. Hvis vi prøver å gå litt oppover mot venstre forbi den kirkegården, da. Mhm. Ja, søren, jeg trenger fortsatt 5 blomster til. 5? Ja, 3. Jeg dropper 3 her. 3 stykker.
Hvordan dropper jeg? Ja, men jeg tror du burde Der! bare Der er ta... det, der. Så slipper, så kan jeg plukke opp litt mer andre ting. For jeg har faktisk full inventory. Prøver å gå opp. Hvis du ser på kartet, så går jeg opp og mot venstre. Vi har ikke utforsket der, så. Mitt frø! En sopp. Enda en blomst. Tre, en blomst. Der oppe er den siste. Jeg var med mat. Hadde vi hatt en spade, så kunne vi tatt det her med oss. Ja. Du burde ta på den her, du. Du får ta den. Ta den på hodet ditt. Ja. For da, når du har på de blomstene, så får du sanity opp når det er dag. Ja, jeg vet. Jeg husker det. Oi, her er en sånn plass, ja. Vi kan jo ha campen her. Går ikke det? Jo, vi kan sikkert ha den her sånn. Så er det ikke noe mugghus inne. Og så har vi rett tatt med sånn... Bøffelplass. Gress. Ja. Ok, jeg trenger... Da lager jeg campfire her. Ja, her var det fint. Her var det en god del blomster også. Vi får prøve å ikke ta blomster med mindre vi virkelig må ha det, fordi bier som vi kommer til å trenge etter hvert. Ok, da har ikke jeg vært noe spesielt borti. Men du må få lage den hatt i hvert fall. Ja, jeg mangler bare én blomster, og den får jeg nå. Det er fint. Sånn, da har jeg også en hatt. Det er flott. Sånn. Da vet du, ser vi fresh ut. Så jeg også lager en sånn science-maskin, ja. Nei, jeg trenger to stein. Flotte menn med blomsterhatt. Ja, ja. Du har ikke to stein, har du? Jeg har masse stein. Ikke flint, men stein, liksom. Ja, jeg har 8 stykk. Ja, ok, det er bra. Hva jeg sa nå? Åja, du bare sa, ok. Hvordan, slutt, hvordan, jeg sliter med å droppe ting, sånn. Da kan jeg lage den der vitenskapsmaskinen, så gjør at du kan crafte enda mer. Bare lager den her. Sånn, vet du, da kan vi crafte, skal jeg crafte noe, jeg kan crafte spyd, nei, spade trenger jeg. Se her, jeg kan lage masse sånne her traps til kaninen. Da, jeg bare graver opp de buskene, så lager jeg liksom en sånn plass vi kan... ha farm. Det er litt kjekt å ha unna, litt grann unna bålet. Og unna... basen. Ok. Du har ikke noe wood på deg, så vi har litt sånn å fyre på når det blir natt. Har hele 14 stykk, faktisk. Ja, men det er bra. De er flotters. Oi, nå blir det mørkt. Må du komme? Bolle, hvor er du hen? Jeg er her. Her, ja. Oi, den lyden likte jeg ikke. Nei, det er ganske creepy spill. Det er ganske creepy spill. Uff. Får vi lage noe sånn kiste? Ja. Da vet du, jeg tror jeg bare fyrer på med den her, så blir det full freds med en gang. Sånn. Ja. Skal vi se, hva man trenger for å lage kiste? Du må gå på refine, og så må du lage planker. Skal jeg putte ut den her edderkoppspåneren min? Ja, den kan du vel putte i en eller annen plass i nærheten, så vi kan ha en kilde for silke eller noe. Da får du være den som dreper den når den er ferdig vokst, fordi da, siden de ikke angriper deg. Oi, det var kanskje litt nært, men ja, oi, det var kanskje veldig nært, ups. Kan jeg ta den igjen? Nei, ok. Ok! Ja, men ups. Du kan bare banke de du, for jeg tror ikke de angriper deg. Jo, de gjør det! De kommer jo etter meg. Ja, prøv å stå stille da, siden de angriper deg. Ok, nå er de friendly. Det var bare at, hvis jeg slår en gang liksom, så, når de blir sint på meg, så... Ja. Slå noen trær da. De er sånn, de er friendly helt til jeg slår basen deres, eller... Ja, men det gir mening
Ingen. Men jeg tror vi bedre tar en sånn enkel... vi hopper her, ja. Sånn, vi slutter episoden her. Ja. Det har gått såpass lang tid, tror jeg. Ja, det gjør det. Så mine så, damer og herrer... Jeg tror to dager holder det. Mine damer og herrer, vi er nå... Kommet til slutten av... Til slutten av denne episoden. Av, denne episoden. Av dette spillet som heter Don't Starve. Ja. Og... følg med i neste episode, og bla bla bla. Jeg kan egentlig ikke sånn outro eller intro, egentlig. Ok, du står og danser. Ok, jeg visste ikke at... Ok. Greit, da sier vi bare ha det. Yes, ha det.